kirken kom tilbake formelt her i Trondheim i 1872. Da var det franske pater Claude Dumas som startet opp. Og tenk, det første han gjorde som sogneprest i Trondheim, det var på sine føtter å gå til Stiklestad og tilbake igjen. Og så har det da vokst og forandret seg. Dette er jo den tredje kirken på dette stedet, for eksempel. Den første var en liten lokomotivstall som ble gjort om til kirke, og den ble faktisk da domkirke i 1953, for da fikk vi biskop. Og så var det glasskirken, som vi ofte sier, fra 70-tallet, og så er det dagens store kirke, som altså ble vigslet 19. november i 2016. Og oppi alt dette her finner vi en menighet som da har vokst fra, skal vi si symbolsk, fra 50 frem fra lokomotivstallkirken til 500 i glasskirken. Og så har vi hatt en eksplosjon. Vi er jo nå oppimot 7000 registrerte, og riktig nok er det heldigvis en del norsk-norske, ca. 15%. Men det er jo tre kilder ellers til at menigheten har vokst. Det første, kunne vi si, er arbeidsinnvandring, og der skal det jo godt gjøres i Trondheim i dag å gå forbi en byggeplass uten å høre polsk eller litauisk, og polakkene er faktisk 52% av oss. Så har vi en annen viktig kilde, og det er NTNU, universitetet, som jo er det største i Norge, og samtidig også kanskje det mest internasjonale. Så vi har utrolig mange både forskere, lærere og studenter. Spesielt har jeg lyst til å nevne Erasmus-studentene, de som er her fra 3 måneder til et år. Vi blir litt, ja, jeg kunne nesten si sjømannskirke, så skjønner de fleste norske hva jeg mener. Og så har vi flyktningene. Fra 1956 og ungarerne, så kan vi bare nevne 2 andre grupper som sprang vis frem. På 70-tallet, 80-tallet kommer båtflyktningene, altså vietnameserne. Og nå i dag, de siste ankomne, det er eritreerne. Så alt dette gjør at vi har talt opp en 120 nasjonaliteter her, og de er her altså av vidt forskjellige grunner. Så er det da å finne en måte å kjøre dette sammen på. Det er klart, vi er alltid nødt til å ha såkalt nasjonale messer, ikke minst polsk. Tenk på at mange polske arbeidere, de arbeider her, men har familien i Polen. Slik at en Langviken i helgen er de hjemme, og ellers så er de her. Og da er jeg for eksempel veldig takknemlig for at noen i det polske miljøet har funnet ut at det de ikke er vant med, nemlig kirkekaffe, det har de tatt til seg og gjort litt om, slik at disse mennene, de kan komme her og få faktisk et skikkelig måltid mat i forbindelse med messen. Det er veldig hyggelig. Men, som jeg sier, hvis disse nasjonalmessene hadde vært en person, så kan de ikke sitte sånn henslengt rolig på en stol. De må sitte litt anspent og se rundt seg. Er det behov for meg? For målet må jo være ikke at alle skal bli norske, men at vi er mest mulig sammen i én messe. At vi samler Guds folk i Trondheim mest mulig i messen. Men vi må som sagt bruke fornuft her. Det vil alltid være behov for nasjonalmesser. Derfor, en søndag hos oss, det blir begynner kl. 9 med fromesse på latin. Så har vi den norske, altså høymessen på norsk kl. 11, messe på polsk kl. 1, og så kl. 3 skifter det på med innleide eller kommende prester inn ellers fra landet og verden. Det kan være så vel vietnamesisk som filippinsk, som litauisk, kroatisk, tamil, eritreisk og så videre. Og så avslutter vi dagen kl. 6 med messe på engelsk. Det er jo i ferd med å bli kanskje ved siden av norsk og polsk et slags felles hovedspråk her. Og så er det da katekesen. Der må jeg med et smil si at vi har polsk katekese og internasjonal katekese for alle andre. Men den internasjonale er også på norsk. Og da er vi i ferd nå med å gå over fra 1-årig førstekommunionsundervisning til 2-årig. Vi har ikke muligheter forløpig til å gjøre det samme med konfirmantene, så de går over 1 år. Og la meg da skyte inn, jo, vi har et nytt kirkeanlegg, og vi har det mye bedre enn vi hadde, men vi har ikke bedre plass. Så vi er avhengig av at det gamle foreningslokalet som er bevart, også blir pusset opp for en 5-6 millioner. Da kan vi endelig begynne å boltre oss og gjøre alt det innen rimelighetens grenser som vi vil.
Jeg nevner i samme slengen både studentgruppene i totall. Vi har en som snakker norsk og en som bruker engelsk. Og så har vi jo da ting som katolsk forum som viktig. Vi har Caritas under oppbygging, både for intern bruk og også ute i byen. Og ikke minst vår bokhandel som drives av frivillige. Sankt Øysteins bokhandel er nå byens eneste kristelige bokhandel. Og veldig godt besøkt. Og så er det jo den heldige bivirkning for meg, da, sognepresten, at når de er i butikken, de frivillige, så våger jeg jo også å ha kirken åpen hele dagen. Og det er veldig fint. Veldig mange trondhjemmere, ikke katolikker også, som har lagt seg til vanen. Ikke gå forbi Sankt Olav, gå innom når du først er i området. Så det er mye å glede seg over.